Kina har mer å tilby enn den kinesiske muren. Kina har også noen av verdens fremste talentfabrikker, hvor de produserer utøvere som vinner medaljer i VM og OL på løpende bånd. Her ser dere en av dem, Beijing Sportsuniversitet, som vant hele 9 OL-medaljer alene i Beijing. Dette universitetet har bygd ut for 3 milliarder yen de siste årene. Universitetet er regnet som å være verdens beste senter innen kampsport. Her har taekwondo fått en egen hall på 3500 kvadratmeter. Bryting og judo har en egen hall på 3500 kvadratmeter. Gymnastikk har fått en hall på 3500 kvadratmeter. De har bygd et eget fitnesssenter. Om det ikke er nok, så har også friidrett fått en egen innendørs hall på 10000 kvadratmeter. De har også bygget et eget boligkompleks, hvor utøverne kan bo mens de oppholder seg på universitetet. På den andre siden av universitetsområdet har de satt opp en helt ny hall. Her har de et svært fitnesssenter. De har også en innendørs løpebane. Her holder boksing og wushu til. Kina har også en talentfabrikk i Shanghai innenfor kampsport. Shanghai er en av Kinas største byer med ca. 15 millioner mennesker. Shanghai er en meget moderne by, og her ser vi et bilde fra gågata midt i sentrum. Det er tidlig på morgenen, klokken er bare 6:30, og vi ser at folk er allerede ute og har sin morgengymnastikk. Til og med utenfor Starbucks har de morgengymnastikk, men der i litt lavere tempo. Vi skal nå ut av byen og besøke en gammel kinesisk landsby som ligger kun 45 minutter kjøring fra sentrum. Denne koselige byen ligger kun 10 minutter fra Kinas hovedbase for karate og wushu sanda. Da vil jeg ønske dere velkommen til Kinas hovedbase for karate. Dette er en kombinert skole og en treningsbase. Skolen holder til innenfor et stort område som er inngjerdet og bevoktet, slik at ingen uvedkommende kommer inn. Her er det kun de beste av de beste innenfor karate og wushu. Her ser dere fra venstre Wang, som er generalsekretær for det kinesiske karateforbundet, sportsjef Dag Jakobsen i kampsportforbundet, og sønn, som er president og eier av skolen. Skolen er hovedbasen for karate i Kina, slik at det blir arrangert veldig mye seminarer og kurs på skolen. Karate holder til i bygningen som dere ser til høyre. Det kinesiske laget i karate består av ca. 40 personer som bor fast på skolen og trener sammen hver eneste dag. De trener 6 timer om dagen, 6 dager i uka, og de beste av de beste blir tatt ut til å delta på stevner. Kina satser mye på karate, for de regner med at karate blir tatt opp som olympisk gren og vil være på programmet fra 2016. Og det betyr at de setter inn store ressurser på trening og utvikling nå, slik at de er klare til å ta medaljer i 2016. Ved siden av treningslokalet har de også et stort fitnesssenter hvor de har styrketrening. På den andre siden av veien så holder wushu til. Her trener de wushu, både sanda og taolo. Landslaget til Kina i sanda holder til på denne skolen, men de er også meget dyktige i taolo og har flere verdensmestere.
I tillegg til at skolen hovedbasen for karate og sanda i Kina, det også en vanlig skole. Her går det elever fra 1. til 9. klasse. Det ingen vanlig skole, det går over 400 elever her som kommer fra hele Kina. De bor fast på skolen. De har undervisning fram til lunsj, og etter lunsj det karate og wushu-trening. Skolen har alle fasiliteter. De har en flott kantine hvor det serveres frokost, lunsj og middag. Så det the high class foreigners or whatever. We've used this restaurant. Inne på området har man alt det man trenger. De har en egen kino. Og man har en frisørsalong, man har et litet sykehus, og man har en butikk hvor man kan handle det man trenger. Rett utenfor der hvor utøverne bor har man laget en del utegriller, slik at man kan kose seg med litt grillmat på kvelden. Landslaget til wushu og karate bor i denne blokken her. Her bor man på tomannsrom. Alle rommene har et TV, internett og toalett. Når man har hatt en 14-dag eller 3-ukers treningssamling i Shanghai, så det kanskje lurt å ta en ekstra uke og legge den til Hainan, som Kinas svar på Hawaii. Hainan en øy som ligger en kort flytur fra Shanghai. Bli med på treningssamling til Shanghai sommeren 2009. Følg med på kampsport.no og mer opplysninger.